Hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en splitter ny Sims 4 video her på kanalen. Det er helt supert å se at dere har vært så sinnssykt støttende i forhold til den Sims-serien som vi har på kanalen min. Dere er helt suverene. Det er fantastisk kult å se at dere setter pris på den serien her. Jeg er veldig glad for det, for jeg synes det er utrolig gøy selv også. Så det vi skal gjøre i denne episoden her, fordi som dere vet så tok vi jo og oppgraderte huset til Mario i forrige video. Så han har fått et flunkende nytt hus som er en god del mer fancy enn det forrige huset han hadde. Interiøret er ikke så fancy enda, men det er i hvert fall veldig mye bedre enn det han hadde fra før. Så det tenkte vi må gjøre nå, siden vi har oppgradert huset. Mario, han har jo vokst litt han også. Så det tenkte vi skal gjøre, det er rett og slett at vi skal fikse litt på utseendet hans. Han skal bli litt mer sofistikert. Han har jo et eget kunstgalleri, han har et dyrt hus. Han må bli bittelitt mer sofistikert. Så det tenker vi skal gjøre, det er i hvert fall å gjøre at han ser bare litt sånn eldre ut. Bare for å på en måte illustrere at tida har gått. Skjønner du hva jeg mener? Så jeg lurer også på om vi skal ta av han lua. Han er jo dritkul på håret egentlig da. Jeg synes han er kul, jeg. Jeg tenkte også at jeg skulle gi han bittelitt av en sånn skjegg. Eller ikke skjegg, men sånne hårstubber. Skjeggstubber. Og så skal vi også ta og gi han noen nye klær. Skal vi se. Kan vi finne noe som er litt sånn... Altså han skal fortsatt være kul, for han er jo en kunstner, ikke sant? Men bare litt mer sånn sofistikert. Den her er jo litt stilig da. Kanskje litt for... det likte jeg. Den likte jeg. Han ser litt mer voksen ut nå, gjør han ikke det? Skal vi se, og så må vi sikkert fikse... Eller nei, håret blir sånn, ja. Ja, så bra. Her er jo da alle antrekkene til Mario. Ja, ser bra ut. Ser bra ut. Jeg synes han ble skikkelig kjekk, da. Ja, vi har det sånn. Vi gjør det. Så, det vi også skal gjøre i denne episoden her, det er faktisk å arrangere en fest. Det er lørdag klokka 8, så det passer jo egentlig ganske bra. Skal vi se, vi planlegger et sosialt arrangement. Da tar han og ringer rundt til folket. Tenkte vi skulle ta en hjemmefest, siden han har fått nytt hus og greier, så blir det en slags sånn innflytningsfest. Kostnad 100, det er greit. Vert, det må jo være Mario. Så søt han er. Og så gjester. Vi må selvfølgelig invitere Alice DJ, som er kjæresten til Mario. Clara er vi visst litt venn med. Moira. Jon, Liv. Silje. Harald. Kanskje han der. Ja, vi kan prøve å invitere et par andre også, bare for å... Why not, liksom. Sånn. Entertainer, det tror vi ikke trenger. Mixolog, vi har ingen bar. Catering, trenger vi det da? Ja, vi kan leie inn en sånn catering-leverandør, så kan han lage mat til oss. Sånn. Nei, shit. Shit, går det seriøst ikke an å ha fest her, fordi det er en sånn butikk tomt, sikkert. God. Det jeg tenkte ikke på, vi kan jo selvfølgelig ikke ha fest der, det blir jo helt idiotisk. Ok, ok. Vet du hva? Da får vi bare ta en dansefest. Dra på byen med venner, planlegge en danskveld på den lokale nattklubben, eller på et sted lenger unna. Ja, vi får bare gjøre det altså, fordi middagsselskap kommer heller ikke til å funke her, sikkert. Ok, da gjør vi det. Vi gjør det. Så da tar vi LCJ, of course, Clara. Vi bare tar masse folk ved. Hege Jakobsen, du så ikke spesielt happy ut. Rover, Silje, Harald. Ja. Greit, kjempefint. Sånn. Da kan vi altså velge hvor vi skal dra ut. Eldgammel ruin. Skrenten på øya. Og det huset der er jo faktisk bygd. Kanskje vi skal stikke dit? Så kan vi late som at det er sånn utleie villa eller et eller annet. Jeg vet hva, det gjør vi. Vi stikker dit. Det er vel faktisk det siste huset i bygde i The Sims 4.
bortsett fra på livestreams. Jeg spiller jo en del Sims på livestreams, så hvis du ikke har fått med deg det, så... Det er ingen faste dager på når jeg streamer, men det er... Ja, det er flere ganger i løpet av en uke i hvert fall, så det er bare å følge med på kanalen hvis du vil... Ok, så DJ-boothen er her, men kan vi gå inn i huset? Det lurer jeg på. Her er da en liten stue. Og så er det kjøkkendel rundt her. Ja, veldig koselig hus. Liket hus her. Men ok, where's the party? Må vi i hvert fall være litt... vi kan synge en kjærlighetssang for kjæresten. Hvor er det folk skal an da? De går bort til hit, ja. Ok, det er her det skjer. Det er her det er party, liksom. Og ja, her er det en bar, ja. Så kult. Da må vi jo sikkert ta noen drinker, da. Bestill drink. Bestill drink til... Ja, vi kan bestille en drink til Alice. Siden Mario er en gentleman. Ikke sant? Oi! Nei, dere må ikke krangle, da. Dø. Slutt å krangle. Det er ikke greit. Det går noe tent... Død, det må vi seriøst prøve. Kom igjen, slutt å krangle nå. Dere er på fest, dere skal liksom kose dere nå. Ok. Mario er energisk i kveld. Det passer jo sikkert bra. Oi. Så kult. Skal vi se. Flere valg. Slukk, lek, heng sammen. Kan vi henge sammen her, folkens? Det er ingen som gidder å henge med meg. Du gidder. Jo da, det kommer folk nå, vet du. Så koselig. Ok, kyss. Hva er det hun driver med, egentlig? Samles hele gjengen, vet du. Ok, hvordan er det vi... Hva er det vi kan gjøre her, da? Dans sammen? Oi, nei, det ble vanskelig det. Wow, hello. Ordnings i... What? Hva var det som sto egentlig? I busk, ja. Ordnings i busken. Vi prøver det. Du bare satte ned der, du, ja. Se så romantisk. Og de springer går, vet du. Seriøst. Skal de inn i den der? Okidok. Sånn kan vel også gjøres, I guess. Der står det et skilt med mennesker forbudt, eller simmer forbudt, eller et eller annet sånt. Ok. Er det en sti oppover her? Ja, det er det, ja. Men det går ikke an å gå dit, da. Ok. Du bare slokna der, du. Ja, sånn kan det gå. Sånn kan det gå. Her har vi DJ og greier. Wow. Den der maska der, ass. Den maska der, den har jeg også lyst på. Lett. Ok, dere er ferdige, ja. Du bare tar noen push-ups og... What? Hva er hun driver med? Hun søver i busken nå. Ja. Nå er det ambulanse utenfor vinduet mitt igjen. Beklager det. Altid når du spiller Sims. Ganske utrolig, ass. Ok, Mario. Går den å vekke, eller? Ja, vekk. Du kan ikke sove inn i busken. Hallo. Mario, pass på kjæresten din, da. Klokka er jo bare 10:50. Det er ikke så sent. Alright. Det var faktisk en del folk som kom, da. Det var litt kult. Egentlig litt sånn kul plass å ha fest. Stilig. Ser ut som festen er snart over også, faktisk. Er det noe mer vi skal gjøre, da? What are you doing? Se på hva som skjer. Hva er det som skjer, da? Ok, alle bare... Til hun der, tydeligvis. Hva er det med hun?
stemplet og utstøtt fra gjengen, eller? What the? Ok, det var jo ikke så veldig hyggelig av dem. Kjenner vi henne der, da? Ja, vi gjør tydeligvis det. Tenkte bare å skulle se om... Han kjenner vi ikke. Kan vi ta en vennlig introduksjon til... Travis Scott, faktisk. Ser ut som Alice DJ er ganske trøtt i kveld, ass. Ser ikke ut som det er så mye futt igjen i henne. Men greit. Bare for bare være sosial med resten av gjengen. Ok, skal vi danse litt, da? Dans sammen, kom igjen. Oh yeah. Sjekk gjengen kose seg. Koselig, ass. Men, hvor lenge er det igjen nå? Og det er 20 minutter igjen, ja. Ok. Da rekker vi kanskje å ta en drink da, før det... Skal vi se, bestill drink. Bestill yndlingsdrink. Jeg er litt sånn nysgjerrig på hva det er for noe. Kom igjen, Mario. Bestill yndlingsdrinken din. Ok, det så ut som det var litt vann og et par isbitter. Du er flink, ass. Du er seriøst flink, ass. Wow, ass. Sjekk det blikket til Mario. Han bare... Really? Ok, så der har du altså yndlingsdrinken til Mario. Det er et eller annet med lime oppi, i hvert fall. Tror du de har hatt det hyggelig, da? I det minste. Alright, og der tror jeg faktisk festen var over. Det står i hvert fall ikke en sånn timer oppi venstre hjørne lenger. Så da lurer jeg på om Mario bare skal stikke hjem. Spør om jeg henger sammen. Inviter til å sove over. Vi kan ta med oss Alice hjem til Mario. Kom igjen. Sove over? Høres gøy ut. Alright. Reis. Da tar vi ikke med dem der. Jo, du skal være med. Ikke dem andre. Ingen andre som har valgt noe, nei. Flott. Da stikker vi. Tenk meg litt om, så burde vi ha flyttet den der, det huset som er på butikktomta. Til den faktiske eiendomstomta. Altså, hustomta. Til Mario. For da kunne man hatt fest hjemme hos Mario, i stedet for å leie et lokale, liksom. Så kanskje vi må gjøre det også etter hvert. Vi får se, vi får se. Men yes, da var han endelig kommet seg hjem igjen etter festen. Han må litt på do. Så da tror du han skal få lov til å gå på do. Hva klokka er nå? Oi, den er 4:15, ja. Den er såpass mye, ja. Men da tror jeg rett og slett at Mario skal få lov til å gå og legge seg. Siden det var såpass sent. Sprut på monster under senga. Ok, Sims. Really? Kanskje hun går og tar senga nå? Gjør hun det? Oh my god, det gjør hun. Herregud, vi må selvfølgelig kjøpe dobbeltseng til Mario, da. Det burde vi ha gjort, ass. Sorry, Mario. Du har ikke noe soveplass, du. Du må sove på sofaen i natt. Oh, jeebs. Hva du skal? Se på TV? Han er litt sulten, da. Kanskje han kan ta litt mat før han legger seg. Da tror jeg vi kan ta et kjapt måltid, for han var ikke sånn supersulten, han var bare litt sulten. Ta det litt hygienes-chips. Ok. Se på hygienes-chips. Er det potetgull, eller? Det er det. Du bare satte ved kjøkkenbordet og spiste potetgull, liksom. Ja, ja. Den er god. Ja, spis opp chipsen din. Og så tror jeg rett og slett bare du må... Hvorfor er du sint? Treig utflukt, det er når du... Det er nok ikke noe Mario liker spesielt godt. Definitivt ikke noen god følelse. Nei, gitt. Ok, så det var en dårlig fest, altså. Det er ikke bra. Det er ikke bra. Men, ok. Vi får rett og slett bare ta og runde av denne episoden her. Mario må sove på sofaen i natt, siden Alice tok senga hans. Så... Yes. Tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen her, og så ses vi i neste episode. Ha det bra!